Hei og velkommen til Advent i Potepodden. Fire episoder som laget i samarbeid med godbit1.no. Og det fordi at vi ønsker å sette litt fokus på jul for våre firbente familiemedlemmer, og fortjener ikke også de julegaver og litt ekstra julegodt. I tradisjons tro her på Potepodden, så feirer vi også advent. Mm. Så tenner vi et lys i kveld. Vi tenner det for glede. Det står og skinner for seg selv, og oss som er til stede. Så tenner vi et lys i kveld. Vi tenner det for glede. Og det er et fint vers å begynne en adventssending med. Absolutt. Hvorfor advent og juletid? Det er jo kos, hygge. Det er jo kos, hygge, og mange, det er jo mange forskjellige måter å feire det på. Mm. For meg så er advent litt ventetid. Mm. Valper. Vi har som regel valper rundt disse tider som kommer. Hva forbinder du med advent? Jeg forbinder advent også med det å vente, men for min del så blir det å vente på en tid der en kan senke skuldrene litt, være sammen med venner og familie litt mer enn det man er ellers i året, og i andre former, litt mer kanskje selskapeligheter og ja, sånne ting. Og det er jo en tid for både refleksjon og tanker om hvordan man ønsker å tilbringe det kommende året. Mm. Mm. Og så forbinder man det kanskje med mat. Det gjør man. Familie og hygge, men husker vi på de firbeinte? Gjør du det? Ja, i den måten at jeg ikke prøver å gjøre det så veldig mye annerledes i denne tida for de firbeinte. For de har ingen forventninger om at det er en annen tid, og at noe annet skal skje i hverdagen. For de så er det en hvilken som helst hverdag. Så jeg tenker det vi kan gjøre det beste for dyrene, det er å være så opp mot normalen at de har sine vante rutiner og ikke rokke så mye med det. Du er ikke sånn som putter på de sånn adventspartyhatter og lager full rulle? Nei. Men jeg kunne godt ha gjort det for å ta noen koselige bilder og komme litt i stemning og sånn, men det er ikke noe jeg gjør for at de skal gå med det, og at jeg tror at de feirer jul. Nei. Men vi har jo pyntet oss da. Vi har pyntet oss. Vi har nisselue. Vi har nisseluer. Jeg har bjeller. Er det lov å si noen små bjeller? Og da snakker jeg om genseren. Det er lov å si. Så lenge du presiserer at det er genseren. Og så har jeg noen pongponger. Ja. Ja, og de skal du få lov å klemme på selv. Er du sikker? Det er lov å si. Men det er koselig å pynte seg. Ja. Og så har vi fått juletre. Ja. Kjempefint, med forskjellige kuler i gull og sølv og rødt. Ja. Jeg synes det ble faktisk ganske fint, ja. Det ble veldig stemningsfullt. Jeg ser det ligger noen pakker under der. Er det du som har vært nissen i år, eller? Nei, de har bare kommet. For de var her når jeg kom. Spennende. Så det er spennende. Ja, kjempegøy. Mm. Nei, men vi har i hvert fall satt i gang litt stemning her i studio. Vår lille potepod, ja. Ja. Ja, tent lys og nei. Dette blir bra. Og twist er her også. Ja. Her skal vi kose oss maks. Det blir gøy. Yep. Det gleder vi oss til. Men ellers sånn, jeg tenker med det å glede seg både med familie, men glede seg med sine firbente, enten om han har en hund, eller om han har fem, eller sånn som du har en kjempestor flokk. Ja. Det er veldig, veldig hyggelig. Ja. Og mye følger jo med den tida også. Kanskje mer forventninger til hva som skal skje, som du sa, blant oss tobente enn firbente. Ja. Men hvordan tenker du advent videre? Nei, jeg tenker jo det som jeg sa innledningsvis, at vi stresser jo mange ganger i forkant av jul, og løper hit og dit og skal kjøpe gaver, og man skal bake, og man skal rydde og vaske og alt sånt. Så hundene merker jo at det er noe som skal skje, for du blir jo litt annerledes i energien, og du gjør litt andre ting, og kanskje så får ikke hundene akkurat de kveldsturene som de er vant til, for det en må bruke litt lengre tid på juleforberedelser, at man velger det, så det at de vet at det skjer noe.
Men er dine ivrige på kjøkkenet for eksempel? For det er jo snart tid for å faktisk bake julebakst. Ja, nei. Når vi lager mat og sånn på kjøkkenet, så har ikke hundene tilgang til kjøkkenet. Nei. Men det har de ikke hele året. Så nei. For de så er det ikke noe annerledes til jul, eller nyttår, eller påske, eller når det skulle være. Ja, samme regel uansett. De har ikke tilgang til kjøkkenet. Nei. Og det er jo bevisst valg for det at den ønsker ikke å ha hundene der når en lager mat, og også hvis den skulle være så uheldig og miste matingredienser som kan være farlig for hunden, så er det like greit å ha den regelen hele året, synes vi. Ja, det sier meg jo i hvert fall da at vi ikke gir dem noe spesielt med pepperkakedeig og det tenker jeg med for mennesker også, så kan man jo få skikkelig, skikkelig vondt i magen av pepperkaker. Ja. Det kan og det finnes, hvis du googler julemat og hunder, så vil du få opp en liste med mange gode tips for hva hunden ikke bør få i seg. Ja. Men vi har jo vært så heldige at vi har fått noen noen tips fra godbit1.no som vi kan anbefale til dere lyttere. Og da oi, en stor dette er min julebag. Ja? Ja, veldig fint til å ha masse forskjellig oppi. Det er masse lommer og hemper og så veldig fin treningsbag som du kan ha med utstyr og sånn i. Ja, nå er jeg spent på hva som er oppi der. Her, jeg har en god del ting, men jeg skal bare vise et par ting per sending. Ja. Og i denne sendingen så vil jeg ta fram to ting som kan være greit å gi til hunden i disse tider. Og dette er kanskje da i stedet for ribbe og mye annet som de ikke har gått av. I stedet for ribbe og mye godt, så heller kjøpe inn noe ekstra, sånn ta noe som er tilpasset til hunden. Mm. Og hunden vet jo ikke at det er noe annet enn det den får, for den får jo noe som den synes er godt. Ja. Så da har vi jo et, eller godbit1.no, fører et merke som heter Wolf, og det er godbiter som er lagd veldig naturlig, ikke mye tilsetningsstoffer, og de som lager det, det er de produsentene, de har også dyrevelferd veldig i høysete med tanke på produksjon også. Ja, så flott. Så, og det at godbit1.no tar inn disse produktene er jo veldig bra at en nettbutikk også har den profilen da. Mm, så disse Wolf-godbitene kan få kjøpes i mange forskjellige farver, mange forskjellige varianter. Smaker og farver og varianter. Ja. Så da kan jeg gå inn på nettsida til godbiten.no og så se og lese litt mer om de produktene. Mm. Så det er absolutt et produkt jeg vil anbefale hvis dere skal kjøpe litt ekstra godt til de firbente. Hva du har der for noe med smak? Og så her har vi laks. Laks, ja. Soft sandwich of salmon. Ja, ja spennende. Så det hørtes jo faktisk godt ut. Det høres nesten litt godt ut, ja, det gjorde det. Og så tenkte jeg at hver adventssending også skal jeg presentere et gavetips. Ja. For det kan jo være gøy å kjøpe en gave til hunden din, eller er det noen venner som har hund? For det har jeg gjort, jeg har kjøpt gave fra våre hunder til noen andres hunder. Ja. Og det kan være litt gøy. Og denne gangen så har jeg, det er en slange som kan være en leke, og det kan også være en godbit, hva skal vi si for noe, en aktivitetsleke som gir godbiter da. Ja. For på den ene siden så ser han ut som en slange. Grønn slange. En grønn slange, og på undersiden så er det et hål i et rom gjennom hele slangen, der man kan putte godbiter som hunden må jobbe litt for å få ut. Mm. Du kan også kjøpe en hundepaté som du kan klemme ned i, og så kan du legge hele slangen i fryseren, slik at dette fryser. Og det gjør også at hundene vil bruke ekstra lang tid til å slikke dette ut av leken, eller bruke lengre tid på å tygge på det. Ja. Så dette er jo også en aktivitetsleke som man kan bruke på julaften eller andre dager som man har litt selskap og ønsker at hunden skal være litt i ro for seg selv, så kan hun gjøre den aktiviteten, og så får hun litt mer ro til å ta seg av gjester. Og det var jo kjempefin fin aktivitetsleke da. Ja. Og denne slangen, den koster 129 kroner,
Og selve patéen, den koster 49 kroner. Ja. Og den patéen får du også i flere forskjellige smaker. Så her er det bare å klikke seg inn på nettsida til godbiten.no, mm. og så få mange tips til hvordan man kan bruke denne leken også. Ja, knallbra. Når det gjelder det advent, så husker jeg et år som vi begynte å skulle gjøre klar til advent, og det var vel første søndag advent. Vi hadde satt frem adventsstake og tent et lys, og så har vi et par hunder, vi har katt, og så har vi et par hunder som liker å jage litt katt når de er ute. De pleier ikke å gjøre det inne. Mm. Så hvorfor hunden gjorde det akkurat denne gangen, det vet jeg ikke. Men katten gikk i hvert fall fra den ene sofaen til den andre, og plutselig så hopper den ene hunden frem og bjeffer og gjør et sånn, ikke angrep, men katten skvetter i hvert fall. Og i stedet for å hoppe over i den andre sofaen, så hopper han opp på bordet og spinner av gårde. Så stearin og lys og duk og alt bare seilte av gårde. Og da sa vi bare, å, gledelig jul, for dette var den beste starten som vi kunne få. Veldig bra. Tenker det ble litt ryddig opp etterpå. Ja. Men vi har jo lyst til å gi noe til lytterne. Mm. Mm. Vi er jo litt gavmille nå som vi nærmer oss jul. Ja, vi må jo være litt gavmille. Og da tenker jeg at vi kan ha en konkurranse. Mm. Hver adventssending så vil vi ha en konkurranse. Og vi vil jo komme enda mer i julestemning. Jo nærmere jul, så blir den jo mer og mer i julestemning. Men jeg er ganske i julestemning allerede nå, jeg altså. Mm. Vet ikke om du har begynt å kjenne på det. Nei, så vidt litt. Men jeg tror jeg må ha litt mer snø og litt mer julesang. Ja, og da trenger vi litt hjelp fra dere lyttere. Så vi har veldig lyst til at dere skal hjelpe oss å komme enda mer i julestemning ved å poste et bilde i kommentarfeltet av hunden eller hundene deres i en julesituasjon der dere tenker at dette gir julestemning, og poste det i kommentarfeltet. Og så er vi så heldige at vi har fått gavekort fra godbit1.no på 300 kroner. Så en av dere som har postet et bilde med hunden eller hundene deres i en julestemningssituasjon, kan vinne et gavekort på 300 kroner som kan brukes i nettbutikken. Mm. Og så har du også noe mer. Ja, vi i Potepodden er jo litt, som du sa, i julestemning, ja. Rett og slett. Så vi gir bort en Excentri wallet, ja. Som det er plass til masse forskjellige kort, hvor det er lett å få tak i de ulike kortene. Og den er av en verdi til 500 kroner. Så det den får du også med. Det er en god gave. Så er du med i konkurransen og poster et julebilde av hunden deres, så kan du vinne 2 flotte gaver. Ja, da har du plass til kortene som du skal handle på nettet for. Det har du. Ja. Veldig lurt. Knall. Så da ønsker vi jo bare alle våre lyttere nå også til å ha en heidundrende start på denne adventstida, mm. og følge med på Potepodden sine adventssamlinger fremover, mm. hver søndag. Ja, veldig hyggelig om dere vil lytte til videre, så ønsker vi alle en fin advent. Vi snakkes. Potepoddens adventsserie er laget av CK-akademiet i samarbeid med godbiten.no.